Verkstedet med temaet «Slipp de utenfor inn» benyttet seg av den såkalte gründermetoden, hvor man med samtaler, diskusjoner, lek og konkurranser og under tidspress skulle samarbeide for å finne nye løsninger på gamle problemstillinger. Hva er det som foregår på dette verkstedet her? Her forsøker vi å tenke nytt og finne på noe som gjør at vi kan si at vi om 10 år, litt mer enn 10 år, faktisk ikke har noen rekruttering til uførekøen lenger fra unge mennesker. Og hvordan skal dere få til det? Men det er det gruppene nå sitter midt oppi. De skal forsøke å være sosiale entreprenører, det vil si å være noen som tenker nytt om sosiale utfordringer. Og så se om de gjennom det kan finne nye løsninger som gjør at vi kan stå om i 2020 og si at se hva vi gjorde fra 2009 og utover som løste denne utfordringen. Prøv å løfte seg litt ut av den posisjonen man sitter i dag. Hver og en av oss har jo vi våre roller. Og gjennom dette skal vi prøve å løse opp litt på de rollene og så se på, ok, hva hvis vi hadde liksom alle muligheter? Hva hadde vi satt sammen helt annerledes? Hvordan hadde vi gjort ting for å unngå at unge mennesker i fullt arbeidsdyktig alder faller ut av arbeidsliv og skole? Er det nok kompetanse, vilje, evne i norske kommuner til å være så kreative og spenstige og bygge en helt ny fremtid på teorien? Det skjer masse nyskaping rundt i norske kommuner, så jeg tror noen av den største utfordringen det er egentlig å få dem realisert og klare å få gode ideer til virkelig å spre seg og få fotfeste og liksom tørre å stjele naboens idé og virkelig gjøre ting, nye ting stort. Så det finnes muligheter, det er helt overbevist om. I den nyeste rapporten fra EU, som skriver om sosial innovasjon, så nevnes faktisk de nordiske land som et av de områdene i verden som virkelig driver sosial innovasjon, og hvor det offentlige er frempå, og brukes liksom som et forbilde for andre land, som nå sliter mer med å skjønne hvordan involvere brukere, for eksempel, og hvordan gjøre ting helt nytt. Og det er kjempehyggelig, og noe vi må leve opp til.